Draumkve. Lest inn for Norsk Lyd- og Blindeskriftbibliotek i 1994 av Nils Sletta. Vil du meg lye, er kvea kan, om ein kvann nytan drengen, alt om en Olav Ostesån, som heve sovi så lenge. Han la seg ned om jordleftan, sterkan svevnen fekk, vakna ikke fyr om trettandagen, da folket og kjørtjun gikk, og det var Olav Ostesån, som heve sovi så lenge. Han la seg ned om jordleftan, nå heven sovi så lenge, vakna ikke fyr om trettandagen, da fuglene skoke venger, og det var Olav Ostesån, som heve sovi så lenge.